Ja, nå vi på Reiråflakken til Salmar. Nå kikker jeg litt på not. Hvordan ser det ut da, Geir? Jo, ser det utmerket ut. Er det, ja? Ja, det jo ikke slittasjen på nota I det hele tatt. Og får noe rørt seg ut på her da. Det jo Ramsefjorden her nå. Det helt åpent ut gjennom her. Det jo stille I dag da, og fine mer. Ja. Men det røver seg noe godt lel, og det røver seg litt tida. Så hvis det har vært sånn at nøten her har fortet slitt, like som de andre, så har det jo så skittet for lenge siden på den her. Ja. Og det kan jo ha en driftsplan på anlegget. De har jo skiftet av mye tamper nå på den her en gang. Ja. De har... Det bare er det ventet her. Jeg synes de sa at de hadde brukt tre mann I en hel dag, ja. Bare på å bytte av tamper. Ja. Og det tampene vi snakker om, da, det vel det her andre? Ja, det det som overgnoget da, vet du. Ja. Og da, hvor han gneges han da? Nei, han gneges ikke med her, vet du, ørene nå. Ja. Men det jo ikke noen problemstilling på den her. Nei. Mm.